Universitetet I Agder har en stor kunstsamling. Og den befinner seg I Kristiansand og I Grimstad. Det som spesielt med samlingen I Grimstad, der har man hatt et stort fokus på innkjøp av samtidskunst. Men også her I Kristiansand har vi I Nybygg et stort fokus på innkjøp av ny kunst. Det består også av en stor samling av korokunst og også av beatkunst.